Ja, jeg lærer på Borger ungdomsskole. Det har jeg vært helt siden jeg var nyutdanna i 2000, så jeg jobber her i 13 år. Jeg har vært ansatt her sånn i 13 år. Jeg har stortrives på den skolen her. Spennende elever, meget gode kollegaer som samarbeider godt. Bruker mye tid både i klasserommet, ute blant elever og i samarbeid med foresatte. Visjonen vår er sammen for kunnskap, mangfold og mestring. Vi er gode på å jobbe sammen, ledelse og lærere og elever og mot foresatte. Videre så har vi forskjellige tiltak som går gjennom uka for elevene. Hver torsdag og fredag så har vi ballspill etter skoletid. Der møter både gutter og jenter. Syns det er veldig spennende å være med på det. På den måten så føler jeg og vi som skole at vi får en tettere relasjon til elevene. Noe som vi syns er veldig viktig i forhold til at de skal stole på oss. Og få en relasjon til dem slik så at det øker på en måte muligheten til å lære. Så har vi noe som heter Young Mentor. Det kan vel du si litt Ja, om? det er at elevene de er med og styrer undervisningen. Og de har fått tillit av oss til også da komme med sine idretter og vise fram de. Så vi har fem Young Mentor-elever nå som har tatt tak og underviser de andre elevene. Og de er forbilder for de andre og går foran som et veldig godt eksempel. Vi er også inne i en omstillingsprosess. Vi skal få ny skole i 2015-16. Så vi ser jo veldig fram til en ny Borger ungdomsskole i 2015 og 2016. Stor motivasjon for oss som jobber her nå å vite at vi kommer fram til helt ny skole, som vil være meget motiverende og spennende for både lærere og elever og foresatte. Så vil jeg bare si til slutt nå at samholdet her blant ansatte, ledelse, ungdommene, den er veldig, veldig bra. Og vi ser fram imot nå en helt ny skole som jeg tror alle kommer til å trives veldig, veldig bra i.